Au! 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 Men Andreas, hva er det som har skjedd? Men du kan jo ikke bare sitte her, Andreas. Hjelp! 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 Hva gjorde du nå? Ups, jeg misforstod. Er du helt ute, eller? Jeg fikk bare sånn vibber. Vel, de vibbene fikk du i hvert fall ikke fra meg. Kan du ikke lese, eller? Don't insult me. I hacked into the Pentagon before I grew my first pubic hair. Cocky fucker. Yeah, he's a cock. He's a cocky. He's pretty clever. Oh, look at us. Fin sak, da. Vi fikk opp steinen, så vi trenger ikke å bruke den. Jeg bare sett den borte ved kajakken der, du. Ok. Det går bra. Kan jeg stå her? Oi, shit. Fuck. Shit. Wow. Er det noe galt? Nei. Jeg trodde du skulle bli glad. Jeg visste jo ikke at vi hadde et sånt forhold. Hva slags forhold? Et alvorlig forhold. Nei. Er det noen andre? Hvem da? Er det viktig? Det er Lars Birger som jobber nede i resepsjonen. Han tykke? Han er litt kraftig. Og så er det Tom. En som bor i oppgangen hjemme. Jeg ser ikke ham så ofte. Det er ikke så farlig. Så er det Jens. Jeg vil helst ikke vite det.